Hei, vet du hva, hva som skjedde nå? Det ble Tech Tips-video. Ja, nå har vi den i gang. Det verste er at vi har med oss en svenske i tillegg. Ja, ja. Hjelper da. Vi måtte gå riktig. Og det positive her da, det er jo at det er serviceinnstilling fra starten av. Så vi anbefaler umiddelbart Hardanger, Yamaha Hardanger. Ja, det må vi si. Vent. Her må vi... Her må vi stoppe litt, og så må vi spole litt kjapt tilbake. For hva er egentlig grunnen til at vi har havnet hos Yamaha Hardanger? Jo, grunnen til det er jo ganske enkelt, og der kan vi spole enda lenger tilbake, så ser vi Tor Egil har hatt problem med slangen på det nylagte dekket sitt, fordi han tenkte at ny slange, det trenger vi jo ut. Nei da, trenger ikke ny slange, rett bortsett fra at det var høl i den slangen da. Da ender vi med at vi står på verkstedgulvet hos Yamaha Hardanger da. Men de er jo supre folk, så de hjelper oss jo. 16. Ja, se der, du hadde jo det. Ja, det er 139. Ja, han lå ikke lag med de andre, han ligger Nei. Lån bakom. Nei, men har du sett? Så den lå vel og ventet på rekorden. Ja, altså, jeg har ikke vært borti maken til service. Og da blir nå den videoen her blir en del fra det verste gulvet. For liksom å sette feelingen rundt det og få den støtta som en sånn bedrift kan hjelpe med. Og så hyggelige folk, og så... bra service og så mye hjelp å få inn på det verste gulvet. Derfor tar vi med mye av det. Men også en viktig lærdom da. En viktig lærdom her er når du bytter det dekket, ta og koste meg litt ekstra, så får du bytte av den slangen også. Og så er en sak til. Vi skal spole litt tilbake til, for i går kveld, da har vi en helt magisk opplevelse, til tross for at alle restaurantene i Nordheimsund er stengt. Det vi gjør er jo at vi treffer på han hyggelige karen her, Sean. Liker du bli forskjellig? Jeg elsker det. Perfekt! Ja, og han bare simpelthen elsker bli forskjellig. Og han sørger for at vi får med oss mat, og så har vi et stort fint hotellrom som vi spiser på. Men da, rett tilbake til det verste gulvet, og så blir det litt sykkelkjøring etter hvert, så heng med. Så kan vi gå inn her, og så skal vi få hjelp inn på verste der. Sten. Hyggelig, hva er det? Er det greit å filme deg? Ja. Det går fint. Men kan ikke det bare ta sykkel med inn her da, så kan jeg finne verktøy her og så... Ja, hvis det er greit for deg, så gjør vi jo mer enn gjerne det, selvsagt. Ja. Og får vi oss et verkstedbesøk også, vet du? Det er altså det er helt prima. De anbefaler at vi gjør det. Selvfølgelig, det var jo faen min sidermekka der inne. Ja, nei, vi kjøpte ingen side, vi drikker øl, vi. Ja, men sånn der skikkelig fjordasider. Ja, jeg skjønner jo at vi burde ha tenkt på det, men vi gjorde ikke det, altså. Det er noe lærere, sannsynligvis. Ja. Det er bare ånda, så har vi her, så legger vi opp her. Men får lagt den... Nei, den ligger bra. Et modell jeg ikke har sett før. Er det den modellen som heter Crash, eller? Nei, det er en ny type Yamaha. Så jeg klarer ikke svingen, så da var det bare rett igjen med handen. Hoppet jeg av, og øvnet på bakka. Sykkelen gikk helt over. Det er sånn vi prater om. Singelulykker, rett og slett, men han tenkte straight selv om en frøs. Det er sånn vi prater om, at vi kanskje rekker å gjøre det. Det tror vi at vi klarer. Men du skrur på både sykler og båtmotorer og alt, du da. Du hadde jo et fantastisk verste her, da. Så jeg har bare vært i kjure. Jeg er jo lillebror til han som sitter oppe, da. Ja. Jeg var i anleggsbransjen i anleggsbransjen. Ja. Så gikk jeg med konkurs, og så jobbet jeg i vektarbransjen igjen, og så litt der, så var jeg ned og skrudd litt der, så måtte jeg ikke begynne her. Ja. Jeg skulle ha jo skrudd på sykler her litt. Ja. Du kjører jo sykler da? Ja. Jeg har den brune som står der oppe, en 650, og så har jeg en Z-Tech 7R, så jeg tror jeg skal få over 100% signert av Tor Egil. Så den har stått utsnitt der oppe. Ja, og den står ut der nå når vi var her, selvsagt. Men vi fikk jo broderen til å fyre opp, da. Ja, en til, ja. Det er så lett for en løp. Vi som sykler her, så er det greit.
Blir bare kjapp svenske. Ja, det er jo sjelden våre, så vi har fått tak i den beste svenske. Ja. Hender, Tvätta händerna när du är riktigt glad. Tvätta händerna så blir det jävligt bra. Här har hon gris. Tor Egil, bare sånn for å avslutte hele seansen. Hva måtte du betale? Han spurte meg, han sa det var en billig slange. Så det var ikke så dyrt. Og så spurte han om vi hadde fått noe hjelp av kompisen vår her. Mm. Og så sa jeg, ja det fikk vi, sa jeg. Ja. For vi skulle jo klare oss selv. Ja. Så sa jeg, men vi fikk stadig vekk hjelp med sånne forskjellige sånne småting. Om jeg synes 500 var for mye? Nei, det synes jeg virkelig ikke er for mye, så jeg er veldig happy med, sa jeg. Altså... Og det er for en, for en times fornøyelse. Ja, en og en halv time i et verste, med bare god service, gode historier. Ja. En fantastisk MT-01, ja. Som vi fikk, vi fikk jo til og med hørt på nå og koset oss med nå. Og nå, apropos det, nå håper han at vi setter oss og tar en kopp kaffe på forsida, for han har gjort klar kaffe til oss. Thank you.
jeg tror bare 40 minutter, det ble litt for lenge siden. Nei, og rompa jeg så. Ja, det har vært det, ja. Det er nesten 10 mil, det. Ja, og tisse måtte jeg gjøre. Ja, nå skulle vi... Vi skulle jo jaga på litt. Hva bra, det. Ta igjen for den der dekksiftningstaden. Nå, vet du. For et par mil siden så kjente jeg jo at nå var vi ute av... Ja, nå var vi ute av trafikken, ja. Hva synes svensken? Synes det var hardt? Gøtt, ja, precis. Var det greit å kjøre såpass langt? Ja. Inte sår i ærslighet? Nei, hva da? Det går bra. Skitbra. Er du klar? Nå åker vi. Da åker vi. Nei, men. Ja.